Takk, president, og takk til statsråden for redegjørelsen. Jeg opplever at det er en god situasjonsbeskrivelse, men ikke at det nødvendigvis er veldig mange nye tiltak som varsles til Stortinget her i dag. Vi står i en alvorlig flyktningkrise. Det har vi gjort i snart 2 år. Russland sin brutale angrepskrig mot Ukraina har tvunget også millioner av mennesker ut på flukt, og nesten 70 000 av dem har foreløpig funnet trygghet her i Norge, og de skal få beskyttelse her også frem til det er trygt å reise tilbake til Ukraina. For Høyre så har det hele veien vært viktig at Norge skal ha god beredskap for å håndtere den store tilstrømmingen av flyktninger og raskt få flyktninger ut i jobb. Allerede 8. mars i 2022 fremmet Høyre flere forslag, blant annet å innføre en beredskapshjemmel i plan- og bygningsloven for å håndtere en stor flyktningkrise. Da foreslo vi at regjeringen skulle få hjemmel til å fatte beslutninger om unntak fra plan- og bygningsloven sin normalordning for å kunne skaffe innkvarteringsløsninger raskt. Vi pekte også på behovet for å få på plass et hurtigspor for å få ukrainere raskere i jobb og sette inn pensjonerte politifolk for å avlaste politiet i registreringsarbeidet. President, forslaget om bedre beredskapshjemler valgte regjeringspartiene også å stemme ned her i Stortinget. De kom etter noen måneder også selv med midlertidige lovendringer, og nå sendes også på høring et forslag om å kunne pålegge kommunene opprett asylmottak, og også adgang for å rekvirere ulike former for privat eiendom for å skaffe innkvarteringsplasser. La meg først si, president, at det er en statlig oppgave å sørge for innkvartering av asylsøkere, og det er det også gode grunner til. Det å pålegge kommuner opprette mottak uten å ta hensyn til kommunens egne ønsker, kapasitet og kompetanse, fordi staten ikke klarer å levere på det man har plikt til, vil kunne være svært krevende. Regjeringen bør da heller komme tiltak for at staten selv skal kunne håndtere dem som skal innkvarteres, enn å opprette nye ordninger hvor ansvaret lempes over på andre, når staten ikke klarer å håndtere situasjonen. Men samtidig, når det er sagt, har jeg stor forståelse for at man må ha hjemler som gir mulighet til å agere raskt hvis vi står i en krise. Så Høyre vil se på høringsinnspillene og også ta stilling til det forslaget når det eventuelt vil komme til Stortinget. Men la meg også si at dersom vi skulle komme i en situasjon der regjeringen mener at det er grunnlag for å ta folk sin private eiendom for å innkvartere asylsøkere, bør det også vurderes andre tiltak for å også redusere ankomstene til landet. Skal vi lykkes med å håndtere den flyktningkrisen vi står i, så er vi helt avhengig av at vi fortsatt har folk og kommuner med oss på laget, og vi er også nødt til å sørge for at flere kommer raskere ut i jobb. President, jeg hører også at justisministeren her og tidligere har advart mot at det kan være at nå vil det være flere som blir boende lenger på asylmottak. Og da er for Høyre sin side viktig å si at det viktigste man kan gjøre er å sørge for at bosettingstakten holdes opp, at bosettingen fortsatt går raskt. Kommunene har nå lagt ned en formidabel innsats, men det er veldig mange kommuner som nå opplever at de nærmer seg en smertegrense på hvor mange de kan ta imot. Det er et stort press på kommunale tjenester, og over hele landet er det mangel på boliger. Jeg hører i redegjørelsen også at statsråden peker på at man har funnet gode løsninger på fastlegekrisen. Det tror jeg er en stor variasjon rundt omkring i landet på hvor godt det nå også har fungert, og man trenger også flere tiltak for å håndtere det. Samtidig så ser vi at noe av den største utfordringen det er mangel på boliger, men der velger regjeringen å ikke gi noen nye penger til kommunene for å gi tilskudd til utleieboligene neste år. Og samtidig har man også levert et statsbudsjett hvor man har lagt til grunn ankomst av 25 000 flyktninger totalt. Det betyr at kommunene akkurat nå ikke nødvendigvis har oversikt over hvilken hjelp og støtte de kan forvente seg i neste års statsbudsjett, men at det antagelig også vil tas i revidert nasjonalbudsjett, sånn som det ble gjort i år. Der kunne regjeringen komme med en tilleggsproposisjon for å håndtere de store ankomstene, og det vil selvfølgelig Høyre være klar for å behandle raskt hvis regjeringen velger også å gjøre det.
Så president, avslutningsvis er det også viktig at vi forbereder oss på at det kan komme asylsøkere også fra mange andre land. Der trenger vi en bredere beredskap enn hva vi har i dag.